Hei, velkommen til økonominyhetene. I dag skal vi blant annet se at regjeringsballen lagt. Det skal vi komme tilbake til i løpet av sendingen. Det blir også teknisk analyse av aksjene. Det er noe vi skal se nærmere på Veidekke og Norwegian Property i tillegg til Statoil Hydro. Aller først skal vi starte med utviklingen på Oslo Børs, og der Yara i sig og setter tonen i dag, Trygve. Ja, altså etter at vi sluttet sendingen i går, så gikk jo markedet rett opp som en rakett. Oslo Børs var jo opp 2%, og det så ikke vi noe særlig til, inntil klokka 5 i hvert fall. Så det skjer ting veldig raskt, og i dag så da markedet fortsatt opp, til tross for den oppgangen i går. Man kunne jo tro kanskje at det ble en sånn rekyl tilbake eller profit-taking, men markedet jo opp en halv prosent fortsatt. Det har vært litt opp og ned, det har vært litt ruglete for å si det slik. Men det en ting som du sier som da utmerker seg helt, og det jo da at Yara opp 4%, og det omsatt av Yara-aksjer for rundt 2 milliarder kroner. Det veldig mye. Det dobbelt av Statoil Hydro, for eksempel. Og jeg har da sett så vidt på tallene. Jeg har ikke liksom sittet med lupa og analysert selskapet, men de tallene jeg så i dag tidlig, det var skikkelig dårlige greier. For det første så har da salget gått rett ned, altså katastrofalt utvikling i salget, og så har da resultatet falt rundt 90%, og verre kan man ikke få det. Vi har snakket om det før. Jeg har sagt en del ganger her at Yara har vært yndlingen til de fleste analytikere og forvaltere i flere år. Og så klarte de liksom ikke å snu, og så har de liksom anbefalt Yara hele tiden, selv om liksom resultatene har blitt verre og verre. Og når da endelig resultatet kom for tredje kvartal, hvor alle visste at det ville bli dårlig, det visste man, fordi man ser og hører om at folk kjøper mindre gjødsel, ikke sant? Og det dårligere marginer, og det problemer all over. Og så har selskapet vært liksom giret for mye opp. Men altså, da skulle man jo tro at når dette kom, så skulle aksjekursen falle, men det ikke så... Til og med sjefen for selskapet selv, Jørgen Ole Haslestad, sier jo at det et dårlig resultat. Ja, men altså, markedet ofte ikke sånn, man blir litt overrasket, men dette at da aksjen stiger 4% i dag, må tyde på det at markedet, det store markedet, da, ikke, det kan være noen som ikke har skjønt det, men de fleste i markedet har da tenkt at dette vet vi. Og så tenker man da nå det at ok, nå har alt kommet ut, de har tømt alle skap, tatt ut alle likene av skapene. Det elendig, det 90% ned, salget har stupt, men nå kan det ikke komme mer dårlig, og derfor kan vi gå inn i aksjen i dag. Så når 2 milliarder kroner skifter hender, så betyr det at noen lykkelig for å komme ut, ikke sant? På den andre siden så det 2 milliarder kroner som lykkelig for å komme inn. Det det som markedet. Vi hadde ikke vært for at folk har forskjellige oppfatninger av fremtiden, så ville det ikke blitt noen marked. Da ville alle sittet med aksjen, da. Det ville ikke vært noen kjøpere. Så det en klassisk situasjon hvor da, på en måte, noen kjempe overbevist om at det blir ikke verre, så kjøper de, og så de som tenker hjelp, var det så dårlig, og de selger seg ut. Men 4% oppgang sterkt. Men du må inne på det, altså, det som morsomt her, det jo at det så mange som happy med at de kommer seg ut, ja. Og så altså, veldig mange ja. Som også glad for at de kommer seg inn. Det det som markedet. Ja, men det liksom så stort som du sier, det så stor omsetning. Men ofte det slik, og det noe lærer, altså ofte det jo slik at når det kommer da veldig dårlige tall som nå, så går kursen litt opp, fordi at liksom, dette diskontert litt dårlig, ikke sant? Og hvis det kommer da veldig gode tall, så går kursen ned. Altså småaksjonærer spør ofte hvordan kan det være at kursen går ned, det kommer med kjempegode tall i dag. Jo, for markedet har visst om de gode tallene. De har kjøpt seg for lenge siden, de har liksom de som har proffa har vært der lenge, og så kan det at de selger seg ut og tar en profit på 4 eller 5%, det jo herlig med en liten profit av og til. Så man, liksom, det masse psykologi i markedet, så man forstår mekanismene. Men resultatet per aksje, altså ned fra rett i underkant av 11 kroner til rett i overkant av 1 krone per aksje, ganske dramatisk. Grovt sett 90% ned i resultatet. Det ikke mange store selskaper som har en så dårlig utvikling. Men i tillegg i dag, altså det at vi har en børs som opp en halv prosent, det skyldes jo da at Statoil Hydro fortsatt øker. Og i dag altså aksjen opp rundt 1%. Og det for at oljeprisen fortsatt holder seg rundt 77-79 dollar per fat. Det ikke noen økning i oljeprisen, den har snus på 80-tallet. Men stort sett så ligger den hele tiden og pendler mellom 77 dollar og 79 dollar per fat. Og det nok til å få da oljeselskapene litt opp, og også oljeservice holder seg litt opp i dag. Slik at det to ting, det Yara, og så det olje og oljeservice. Resten pluss minus null, ikke viktig. Men det så, ja, en annen ting vi må innom i dag jo også DNB Nord. Det en av aksjene som litt ned, kan kanskje være tynget av Swedbank som kom med resultater tidligere i dag morges, som var litt dårligere enn det markedet har ventet. Ja, det kan tenkes, men Swedbank har man visst lenge vil tape masse penger. De har enorme tap i østeuropeiske stater.
tapt masse, mye mer enn DNB Nord sannsynligvis, så at de liksom begynner å vise tapen sin nå, det synes jeg ligger i korten lenger. Jeg tror mer det at noen tar en profit i DNB Nord. Altså, den har gått veldig mye på enkelte dager, 2-3%. Det veldig mye for en så stor bank. Og kursene har jo gått opp altså 3-4 ganger eller sånn da. Så det en enorm oppgave, så at noen tar en profit av og til, det tror jeg mer enn Swedbank. Swedbank vet man går dårlig. Swedbank måtte hente masse penger.